til episode 5 av julegrøsken. Episode 5 av julegrøsken, ja. Ja. Og i dag så er det jeg som skal trykke. Kan du holde den for meg? Ikke jeg tørst. Nei! Slutt deg, da er det nok! Nå gjemmer jeg den bort, Nett! Nå holder jeg det! Du ser ikke bra ut! Jo, ikke. Jeg tykker, og du gjør. Jo, holder du meg igjen, yes! Jeg digger å trekke godteri! Når du nærmest med tante, så ikke ser jeg det beste bord! Tante dum! Sånn sier man ikke da! Tante julen dum! Sånn sier man, ja! Og du kan si at du har kallet disse ungen disiplin? Ja, det sier du det! Ja, det sier du det! Er du glad i sammen, eller skulle du lurer på det? Ja. Åpne mitt, da. Og jeg synes at jeg skal ta først, siden jeg har nissen. Ta masse. Oi! Det er sånn tre og regnstyr og... Se, så fine! Oi, så fin! Ok, klar, så skal jeg se på første av året oktober nå. Mange har ikke egentlig. Jeg vet, tre og disse nøy. Og da har vi det her. Ja. Ok, nå snakker jeg på tre først, jeg. En, to, tre. Lite smak. Lite smak, ikke. Men snømannen smakte litt som vaniljeis. Jeg tar en sånn seier dame, jeg. Men det er på nisse. Se her. Nissen ryper rundt styret. Oi! Oi, min blønne til lille P. Hva er det her? Skal vi tenke oss da, alle sammen? Ja. Hva synes du om det først? Ikke mat. Innskyld, hva er det du står her? Jeg sitter her og lærer. Mange. Jeg lærer disiplin, sånn som du ser. Nei, nå må du slutte! Nå er det terningkast, ok? Ikke tre. Terningkast tre. Jeg sier tre, jeg også. Jeg sier fire, men jeg har ingenting, så jeg sier tre. Da vant vi nå. Tre. Du vant i vei, unnskyld, ja. Altså, la meg nissefest. Vi ses i neste episode! Ha det! Jingle bell! Jingle bell! Jingle all the way! Hei! Måtte vise da! Æsj! Hva er det sånn? Vise da! Hva er det sånn? Se det! Det er ikke huset ditt!